Jeg hadde et sånn spesielt tilfelle der hvor jeg og en annen som jeg gikk i militær la med, aldri vært noe som, vi var ikke noen sånne superkompiser, men vi var fra samme by, så vi reiste hjem da. Og da ble vi ble støkk i Tromsø, for at når du er militære så er det liksom, du får sett på det fordi du får sett på. Det er liksom, når du skal fly sivilt, så er det liksom, er det plass? Det er ikke det? Ja, det var sykt. Så da hadde vi 3 timer å slå gjerd, eller hva det var for noe, i, jeg tror det var enda mer faktisk, i Tromsø da, før vi kunne få ta neste fly. Og da var det sånn, hva faen skal man finne på liksom, klokka var vel 12 på dagen, så det var helt sånn teit tidspunkt. Og sånn, ja ok, hva er vi på kino da? Ja, ja, greit liksom, ok, da får vi se på kino. Og så var det sånn, ok, hva er det som går nå da, sånn type 12:15 på en hverdag i Tromsø? Skal vi se. Den har vi hørt om, den filmen der har vi hørt om, vi går og ser den. Ja, 2 karer i, utført i sånn sivil, i uniform begge to, går inn og setter seg ned og ser Brokeback Mountain sammen. Det er et par scener i den der filmen der som ikke har... Var det noen som tok billetten din da og bare, ok. Nei, jeg tror det var vel vi, og så var det 3 andre i den salen der, tror jeg. Jeg tror det var noe sånt. Ja, sant. Det er en av de få filmene hvor jeg faktisk har måttet tyte pute. Ja. For det er bare, det er så kleint. Ja, jeg beit, ja.